Radioresepsjonen, det Tore. Hei. Hallo. Hei. Hallo. Hei, Toremann. Det Peter Childcock som ringer deg fra Childcock Merchandising. Hei, Peter. Jeg lurer på... Har du 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 minutter til å snakke litt med meg om merchandising til programmet? Det radioresepsjon. Vet du hva, akkurat nå så har jeg litt dårlig tid, faktisk. Har du så dårlig tid, du, Toremann? Ja, det har jeg faktisk. Jeg tror du har tid til å snakke litt med meg om merchandising. Jeg tror det, Toremann. Tror du det, Toremann? Ja, hva er det du tenker på? Først litt om Childcock Merchandising. Childcock Merchandising er et selskap i Childcock-gruppen som har spesialisert seg på effekter, ting og tang, reklameartikler til bedrifter, band, etc., etc. Og jeg startet opp bedriften sammen med min gode venn Louis Samson. Han er fra Sudan, og jeg startet opp i 1999. Ja, så fint. Men du sa at Childcock Merchandising er et selskap i Childcock-gruppen. Kan jeg spørre hva slags andre avdelinger som under den paraplyen? Ja, det kan du spørre om, Zormann. Du har Childcock Merchandising, du har Childcock Reklame, Childcock Event, Childcock Erotica, Childcock Coaching og Childcock... Hva er det Childcock Erotica driver med? Nå er du veldig, veldig naiv, Tore Sagen. Childcock Erotica driver med erotica. Ok, men hva... Men nå lurer jeg på om du vil kjøpe noen reklameartikler fra Childcock Merchandising. Vi har stickers, buttons, penner, t-shirts, sleeveless, singlets, neckhangers og pannebånd, små nøkkelringer som man kan finne. Hvis man klapper i hendene, så piper han, og da blir det lettere å finne han. Den piper, Toremann, vil du ha kjøpe sånne med? Vet du hva, jeg tror vi står over her, Childcock. Vi... Jeg leverer merch til Bjørn Eidsvåg, Statoil, Heine Totland, Dressmann, henne som Mjaurits, Vestlandspanden, Ralf Meier, kjenner Jack Herrenband og Christian Stensen! Ja. Så fint. Kan du ikke ringe neste uke, så kan vi kanskje det passer litt bedre da, for akkurat nå har jeg faktisk... Jeg ringer deg, Toremann. Vær du trygg på at jeg ringer deg? Du da, din Tore Fjumpenissemann. Kjenner du Christian Stenseng? Nei, det gjør jeg ikke. Det gjør jeg. Christian Stenseng er en god kunde til meg. Ha det på baden, din lille samemann. Ha det bra, Peter.